Som har gått så langt, og så ble jeg så... 7, 8, 9, 10, 10. God aften. Jeg lurte meg ikke på å sove i natt. Jeg har gått langt og lengre langt, og jeg er sulten og trøtt. Hva
Hva er det som er i den? Hva er det som er i den? Nei, men hei, Victor. Velkommen til Paris. Jeg fant deg, mann. Hva er det du har funnet? En dusj her, da. Hva du skal med en dusj her, da? Jeg har satt å gjøre. Jeg har satt å gjøre. Så hører jeg vel ennå. Jeg fant deg, mann. Hva er det du har funnet, da? En liten spekk. Hva du skal med det? Er det mammaen din? Det er jo mamma. Det er jo mamma. Jupp. Det er jo mamma. Det der er mye til mamma. Ja, så er det hyggelig. Hallo, lillebror. Men hallo. Hvor redde du var her? Ja, hvor er det ferdig? Mamma og masse. Sånn er det. Men det er jo ikke noe kartig. Mamma. Nei. Mamma, du er der oppe. Nei. Så er ikke jeg at du skulle røde. Det ser jo ikke ut. Ja, jeg har røde, og det var ikke meg. Ja, det sier du hver eneste gang. Det var ikke meg, jeg lover. Jeg får det røde opp. Jeg skal svarte med middag. Nå skal jeg kjærbrenn, for hun ligger nede i fjæra og er stukken i begge enda. Hvor er datteren din? Hun står på stalen, hun er følging. Og reis du til, du din tullinge. Jeg vet ikke. Hvordan er du? Det er søskemannen min. Det vil jeg ikke fortelle deg, for vår Herre han er ikke rettferdig. Jeg vil gå forbi deg. Alt som er skapt her på jorda, det er skapt av deg. Jeg er ingenting. Det er du som er alt. Du skal få lov til å velge en blomst til å være du. Den hvite vil jeg ikke ha, for den minner meg om engler. Og engler, det liker ikke jeg. Den blå, den minner om himmelen, og der er det du som styrer, og jeg liker i alle fall ikke deg. Og den røde, nei, den røde minner. Vet du hva det er? Jeg har noe som minner om blod. Men se på den gule. Se på han i sola, det er Tiriltunge. Han er så røde gullet. Den vil jeg ha. Og i dag kalles den blomst til Jomfru Marias gullskål. Hvor er buksa mi? Hvor er skjorta mi? Hvor er andre skoene mine? Jeg vet jo jeg hadde den i fjor. Er du på skoene så her da? Hvor er Ja, Markus. Hilde. Thank you.
Og da skal jeg ringe med Bjella og si, vær så god, Anniken.